Fjellinjen, som altså skal lede trafikken rundt Akershus festning under jorda, er allerede vedtatt. Og her bak Vestbanen, som skal legges ned, blir det bygget en stor trafikkmaskin, som også skal ta imot trafikken fra den andre store gjennomfartsåren i Oslo, den såkalte Ibsenringen. Planen tar utgangspunkt i fjellinjen, som går under Rådhusplassen og Akershus festning, frem til Bjørvika. Og med en hovedveiring videre rundt med Henrik Ibsenringen nord for sentrum tilbake til Vestbaneområdet. Inne i dette området blir det bygget parkeringshus og ryddet korttidsparkeringsplasser for i alt 5000 biler. Kollektivtrafikken, medregnet drosjene, får egne kollektivtrafikkgater. Det blir flere gågater og grønne lunger. Og deler av den nye Ibsenringen skal også legges under jorda. Vi arbeider nå med å senke deler av traséen under bakken, slik at vi får en dobbeltdekke på dette området for å øke kapasiteten på veisystemet frem mot den tunnelen som skal gå under det fremtidige 19. kvartal. Oslo-politikerne, som har arbeidet med denne planen i omlag 6 år, mener nå at sentrumsbrukerne i Oslo ser slutten på midlertidige løsninger, oppgravde bygater, køer og forsinkelser. Men spørsmålet er om de ikke tar munnen for full. Ja, det håper vi ikke. Vi tror nemlig at denne planen vil gi et langt mer levende sentrum og med bedre tilgjengelighet for alle trafikantgrupper. Når vil hele denne planen være gjennomført? I begynnelsen av 1990-årene bør alt være klart, og innen 1990 vil hoveddelen og de viktigste komponentene være gjennomført.